Olje som lekker ut i naturen er alvorlig. Forurensningen rammer både dyre- og planteliv, og kan havne i våre vassdrag og påvirke vår helse. Oljeutskilling handler i grunnen om å separere olje fra vaskevann og regnvann. Problemet oppstår ofte på verksteder og bilvask, der alt renner ned i avløpet. Det er ikke mye olje i hver vanndråpe, men med tiden så vokser problemet. Det vet teknikerne fra Rangsells, som går ned og tømmer, spiller rent og bytter filter. Etter hver kontroll får kunden en rapport som skal rapporteres inn til kommunen i henhold til lovverket. Vil dere også ha renere samvittighet? Book et møte med noen av ekspertene fra Rangsells som vet alt om oljeutskilling. Bli en del av kretsløpet.